fra Øvre Eiker kommune. For nå skal vi også prøve å være turistkontor, nemlig. Så det blir en veldig spennende oppgave for oss, som vi går løs på med stort mot og entusiasme. Vi synes vi ligger så fint til sånn i innkjørselen til Hokksund, og vi har fått til at vi kunne åpne sesongen med denne fine utstillingen i mai. Det er bilder her oppe av begge kunstnerne, og det ligger en forklaring ute på hylla der ute. Vi har også en del bilder nede i kjelleren med Arne Solheims bilder. Det blir en glede å få være med på åpningen av denne sommerutstillingen. Jeg må innrømme at kulturgenet mitt, det lå veldig godt begravd. Helt til jeg passerte ca. 30 år. Da begynte jeg liksom å tenke på forfedre og historien bak. Og det har seg sånn at mine forfedre drev et bakeri i Lier. Og det var liksom når mora og faren min overtok det, at liksom jeg våkna til liv kulturmessig. Fordi at jeg samler jo på alt som kan spores tilbake til et eller annet som har med familie å gjøre. Så kultur ser jeg at det er veldig viktig. Jeg har sett sommerprogrammet for 2013, og er 273 års norsk glasshistorie, moderne kunstglass, og ikke minst en lang rekke interessante foredrag i det såkalte Lørdagsakademiet skal foregå her i sommer. Og det er jo veldig bra at dette museet viser litt av glasshistorien i hele fylket, og ikke bare det som har skjedd her, men også i Drammensregionen, eller i hele fylket egentlig. Og siden jeg selv ikke bor så veldig langt unna et glassverk som en gang var i Hurum, Schimmelmannske glassverk, kan dere jo håpe på at museet en gang vil vise den delen av norsk glasshistorie. Møte i landskap er et møte mellom to kunstnere i samme familie og samme uttrykk og olje på lerret begge deler. Og det i seg selv er en utfordring å tokke så nært sin far. Men hvis jeg begynner med han da, så kom han fra Fetsund, vokste opp i et ordentlig arbeidersøk, hvor det å tenke tanken på å bli kunstner var helt utenkelig. Altså, man gjorde det bare ikke. Som du hørte, ikke sant, født i 1926, allerede som 14, 15, 16-åring, jeg husker ikke eksakt, så rømte han nærmest hjemmefra fra en nok så ublid far som ikke likte tanken på at han skulle jobbe med kunst i det hele tatt. Og bosatte seg vel mer eller mindre hos en bestemor i Oslo. Og de av dere her som ser at en del av pappa sine gamle venner, derfor korrigerer meg etterpå hvis jeg bommer nå på det historiske. Det var ikke noe spesielt i det hele tatt, det var egentlig nok så greit. Jeg trengte ikke engang å kle meg spesielt på akademiet for å vise at det var det jeg gjorde. For det var jo faktisk sånn at i Trondheim så gikk akademistudentene så absolutt ut som de var akademistudenter. Du lurer på det. Jeg begynte i Trondheim i 77, og det vil si at i 77, så ganske kort tid etterpå, så fikk vi til og med kunstfagstipend. Så det var en helt annen oppfatning av det å ta en kunstutdanning. Det var mye lettere. Jeg var en helt ordinær student som fikk lån og stipend. Og så, etter mange år i Trondheim, så flyttet jeg ned hit i 89. Og kom da, ble da nabo med min far for første gang på veldig mange år. Han var ikke direkte imot at jeg skulle ta en kunstutdanning, men han var ikke spesielt for det heller. Og det tror jeg var litt blandet. Han visste hva det dreide seg om, at det var en knallhard vei å gå. Mens jeg ble jo da relativt fornærmet og mente at det fikk da være en måte på å blande seg opp i sånt. Og sånn tror jeg egentlig mange kan fortelle om når det gjelder det å velge ting som foreldrene har gjort, hvor du tråkker så intenst og så nært. Jeg meldte meg inn i Buskerud Villene Kunstner, hvor han også var med dem. Dagen i dag er det blitt sendet på kultursatsing. Det åpnes neste gang i Norsk Glassmuseum. Om en time åpnes det Vestfossen Kunstlaboratorium. Halvannen time etterpå så åpnes det Arena Vestfossen. Eiker Rite har gått i gang.
Dagen i dag er et eksempel på kulturell rikdom. Og dette hadde vi ikke fått uten det frivillige innsatsen. Dette hadde vi ikke fått uten våre kunstnere. Og dette hadde vi ikke fått, ikke minst, uten våre politikere, som både forstår betydningen av kultur, men også i praksis viser og følger opp. Så vil jeg takke deg, Nøstetangen Norsk Glassmuseum, for all det gode samarbeidet vi har hatt og vi kommer til å ha i fremtiden. Vi har noen store planer. Dette skal vi greie sammen med Buskerud fylke og med alle gode krefter. Så lykke til, Nøstetangen Norsk Glassmuseum, med dette året og planene videre. Og da vil jeg takke med noen blomster.